Ja, det fikk jeg. Er dere klare for mer dans? Ja! Det er fint. Nå skal vi få en dans. En sånn robot-popping-dans. Han som skal danse for oss, han har danset i 5 år. Han begynte da han så en film som heter Ali G in the House. Noen som ser det? Ja, det er flott. Så bare gi en heidundrende applaus til Shady fra Vestfold. Yeah.
Ha ha ha!